Da er det som du har påpekt her. Vi må jo styre dette her. Altså, du har sagt på TV her for 2-3 dager siden. Nei, dette fungerer bra, sa du. Fungerer veldig bra, sa du. Og du er jo nesten verdensmester, nesten i frekkhet. Så Tor Lien sa at den strømprisen for noen år siden var alt for lav. Dyr, strøm og min Gud. Det er dyr strøm igjen. Dyre strøm. Det er så dyr strøm, baby. Dyr strøm, og min Gud. Det er dyr strøm igjen. Dyre strøm, det er dyr strøm. Det er så dyr strøm, baby. Det er så dyr strøm, baby. Baby, dyr strøm og min Gud. Det er dyr strøm igjen. Dyre strøm, det er dyr strøm. Det er så dyr strøm. Det er så dyr strøm, baby.